Det er som en bryggeri som i stad. Eller sist. Det er Steve Cooling, også kjent som hobbybryggeri. Det her, Humre Håndrøl, det er en loggutgave. På jukslappen min har han skrevet at god julkorka er en loggutgave. Og den her er veldig spent. Enelog, det er at du lager en form for te på en. Og skal helst ikke være bær på en. Du trekker deg i flere timer i varmt vann. Veldig karbonisert. Og de her flaskene, de må være fylt med motstrøksfyller. For det var helt opp på her. Og derfor er jeg litt hardhent. Men jeg så volumen på. Fargen er tonelysere. Lyston. En, ja. Jeg synes det kommer mer av Questa. Eller jeg kommer bare noen. Det som har lukt på at du klyver inn en kvest med en kniv og så lukter på en da. Jeg sniver malt også. Og det er lysmalt. Hvis det er brygget som en tradisjonell gårdsjøl, så er det antageligvis peilmalt. Hvis det ikke er kokt uhørvelig igjen enda, så synes jeg det er for mørkt til å være pilsmalt. Der kom noen barna. Det er en kvesten, og det er veldig barna også. Sabra godt øl, egentlig. Du forstår det. Hvorfor så mange bruker en nok. Jeg har jo smaket en flere ganger. Men det her var spesielt. Det er spesielt. Ja. Det kommer nok ikke å bli noe hit hos Ringnes. Men hva kan de? En godt øl da. Det er fantastisk god. Altså enkvesten er bare noen sett i kjeften. Akkurat som de har lagt et berekk. Så det her må jeg, hvis jeg skal ta flere, så jeg må selv kjøpe noe lundig og ja. Det er kvanten nok.
den bästa i år i alla fall. Ja, så här är bra. Om vi känner något av det bästa. Det ska vi se ett år tillbaka. Kanske den här. Den här är nydelig. Här kom det. Det var någon CO2 som mått upp. För den var tätt. Procent. Jag glömt du nå. Så det är ju. Ja. Inte det. Men kraftiga. Och bra är det. Vi måste väl pröva att komma till en konklusion. Nej, det kan bara bli en ting. Regn. Men det är sagt. Men nu rikar vi så här. Och jag förstår också att det är flera som har testat det här. Det här. På det live och skryt något dyr i skala. Och jag har gjort det. Så det här vill jag gärna ha sett upp skräft på. Vi är ju vänner på Facebook så ja, du vet ju hur du når taket. För det. Det känner jag att det här skulle jag egentligen ha tagit. Kanske tagit på det slut. För det här är ett kosör och jag har ju lust att ta fler test ikväll. Och därmed så går ju den fortare. Men det tror vi sida. That's it. Den kort idag.